Hjertelig velkommen tilbake, kjære internett, til Carl spiller det ekstremt dramatiske Løvenes konge på kanalen sin. Som en del av Carl spiller barndommen sin. Og nå handler alt sammen bare om å ikke dø. Oi, sånn. Akkurat sånn. Det gjelder det bare å overleve. Og dette her har med litt memorisering å gjøre, litt flaks, litt skills. Vi må prøve å unngå alt som skjer her. Det er jo... Åh, nei. Nå er jeg sannsynligvis fucked. Men vi får prøve å holde ut litt til, så lenge vi klarer. Ah, blæ! Ok. Dette er enda mer dramatisk enn det var i filmen, nesten. Det skulle vært sånn der grein som jeg kunne henge meg i, sånn som han gjør i filmen. Jesus. Dette her er... Det spillet her er hardcore, ass. Dette er sånn klassisk Disney-spill fra gamle dager. De var både vanskelig og veldig bra, egentlig. Det er et bra spill, jeg synes det. Det er jo... Åh, nei. Åh. Simba ser veldig bruset ut når han faller om. Men da må vi bare vente på at Mufasa skal komme og hjelpe oss. Det kommer sikkert ikke til å gå gærent. Det går sikkert kjempefint. Mufasa kommer ned, og så går vi hjem, og så er vi en familie. Og så går alt sammen fint. Ingenting som kommer til å gå galt, eller noe tragisk som kommer til å skje. Ingenting. Det kommer til å gå kjempebra. Kjempemoro. Oscar, han kommer på kaffe, og han er snill. Han aldri... Jeg vil aldri planlagt noe slemt han er jo onkelen min. Så det er koselig. Alt er bare fint og flott. Jeg er liten nå, uten bekymringer. Men ja, nei, jeg vil si, Løvenes konge har så til de grader holdt seg, altså. Det synes jeg. Dette spillet er fortsatt gøy. Selv om det er, i overkant brutalt vanskelig. Men det er når du klarer ting, så føler du deg litt ekstra stolt. Så prøver vi igjen. The Stampede. Kan man si. Jeg var jo på Løvenes kongemusikal i London en gang. Det var ganske kult. De hadde liksom tatt den scenen her og hadde gjort noe veldig kreativt med. Jeg tror de hadde sånne der roterende hjortekulisser som de liksom fikk som sikkert å se ut som det bare kom masse hjorter, sier jeg. Det er ikke det der. Men ja. Så, nei, det var kult. Det var veldig kult. Og, shit. Bortsett fra at det var noen litt rare scener som var lagt til, som ikke var i filmen. Nei! Så løper det på meg der. Nei, vi prøver en gang til. En gang til. The Stampede. Det er en veldig dårlig start på episoden, ass. Må si det. Men det spillet her er vanskeligere enn det ser ut. Hvis ikke det ser vanskelig ut, i så fall er det akkurat så vanskelig som det ser ut. Men ja. Den musikalen hadde noen ekstra scener som var litt sånn der jeg stusset litt over. Blant annet en scene der hvor Scar legger han på Nala. Det er litt ekkelt, fordi Nala er jo liten når Scar allerede er gammel. Så det er creepy på alle mulige måter. Så det weirdet meg litt out, for å si det sånn. Men da var det likevel. Det var en veldig, veldig bra musikal. Så hvis du får muligheten til å dra på Løvenes konge i London musikal... Nei, altså... Jeg tror liksom ikke han kommer til å treffe meg, og så gjør han det. Ok. Ok. Nei, så dra på Løvenes kongemusikal hvis du får muligheten til det. Det er ganske kult. Det meste som har med Løvenes konge å gjøre er jo bra. Jeg har ikke sett... Til og med Løvenes konge 2 var ikke så ille, var det? Den var ikke bra, men den var grei. 3'eren har jeg ikke sett. Eller Løvenes konge 1,5, eller hva den heter. Der klarte jeg det. Fy faen. Her kommer Skarøts. Kill him. Og bare... Hena bare... Ta selvmord, rett og slett. Simbas exile. Nå strømmer minnene på fra dette stedet her også. Og jeg mener selvfølgelig å huske at dette her også var veldig vanskelig. Så vi... Det er ikke over enda. Oi. Men jeg mener å huske at neste brett er favorittbrettet mitt, hvis ikke jeg tar helt feil. Eller jeg er kanskje et brett til. Før det. Men, seriøst, de der steinene som kommer fra ingen steder. Bare, ja, synes du dette spillet var for vanskelig? Ja, men da bare slenger vi noen helt random steiner i huet på deg. Det er rettferdig. Er det ikke det? Jo da. Jeg tror jeg bare skal fise gjennom så fort som mulig. Kanskje det er en bedre strategi. Nå har jeg faktisk ikke blitt treffet en eneste gang ennå. Å nei! Nei, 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 nei! Jesus. Oi.
Nei, men slutt! Slutt! Vi er ikke mer! Sånn, ok. Åh, gud. Nei, men... Åh! Gamle spill er hardcore, ass. Det skal sies. Gamle Disney-spill, spesielt. De er liksom designet sånn at du skal holde på lenge med de, så det er ikke meningen at du skal runde de. Før du har spilt det sånn, gjennom sånn 30 ganger, da kanskje du klarer å runde spillet. Så det er gammeldags spilldesign. Vi ser. Men brettet er ikke så lange egentlig, de er bare veldig vanskelig. Når de først er der, holdt på å si. Ok. Nei! Ah. Continue. Ja, vi har litt tid igjen. The king has returned, you know. Trafik er det, faen. Han er konge. Oh. Jeg er veldig spent på den nye... Det er slutt. Den nye Disney-filmen. Frozen. Den heter vel... på norsk så har de vel kalt den Frost. Det er jo for så vidt greit. Det høres bedre ut enn Frozen. Men... den er jo liksom... Den er jo visst nok satt i Norge og alt mulig rart. Så den er jeg litt spent på. Jeg har til og med hørt at den er liksom på løvenes konge og skjønnheten udyre nivå i forhold til kvaliteten på den, og det er jo mildt sagt et kompliment. Så hvis den filmen er så bra, så skal jeg så til de grader se den. Så jeg vet ikke når den kommer... Jeg vet ikke når den kommer til Norge, men når det skjer, så skal jeg på kino se Frozen. Det er såpass mange jeg liker, og som jeg stoler på meningene til, som har sagt at den filmen er bra nå. I USA og sånn. Så den skal jeg ikke gå glipp av. Men forhåpentligvis er det ikke noen sånne teite Norge-ting, da. Seriøst, altså? Nå begynner jeg snart å bli nesten litt irritert. Det spillet her er ikke det så lett. Dette er for barn. Jeg har ikke klart å runde det da jeg var liten. Så hvorfor skal det være så vanskelig nå? Nei, rett og slett, altså... Hele verden er ute etter å ta Simba her. Det er ikke liksom, det er ikke bare pinnsvin og biller og sånn, det er liksom alt. Steiner fra, som blir sømmende av en eller annen guddommelig skapning, bare er ute etter å slå Simba ihjel, rett og slett. Det er ikke lett å være Simba, ass. Seriøst! Det er godt vi ikke skal spille gjennom hele spillet, fordi jeg hadde tatt noen episoder, vil jeg tro. Nå har jeg selvfølgelig glemt å skru på klokka, det er kjempebra. Skal vi se? Åh, nei! Da setter vi den på sånn. Ah, slutt! Og der var det meg igjen på Facebook, unnskyld. Det var ikke dere. Hvis ikke dere fikk Facebook-melding akkurat samtidig som meg, så ble det akkurat den samme lyden. Så kan du sjekke for sikkerhets skyld, hvis dere vil. Men det var nok meg, altså. Det var nok det. Ok, nå da. Ok. Jeg tror aldri jeg har sett noen speedruns av det spillet her, eller kanskje. Men det er helt sikkert et spill som kan speedrunnes. Oh, fuck. Ok. Der. Jeg fucka opp ganske hardt i begynnelsen fordi jeg måtte sette på klokka mi, men forhåpentligvis så er det ikke tapt helt ennå. Ok, ok. Ok, hit kommer jeg i sted. Men lenger kommer jeg ikke. Slutt! Nei! Nei, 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 nei! Hvor er checkpoints? Skulle veldig gjerne hatt et checkpoint nå. Ok, nå skal jeg være litt mer forsiktig, samtidig som jeg skal prøve å gjøre det fort. Kom igjen nå. Kom igjen. Da! Den der, ass. Da er jeg i gang. De steinene her, altså, kan bare gå og henge seg. Det er litt sant. Spillet her burde hett Simba for bank. Det burde hett. Hele verden skal ut etter Simba. Simba for bank. Ikke noe koselig helt tatt. Hvor er Timon og Pumba, liksom? Nå må de lære meg å bli stor. Sånn at jeg kan, i løpet av en montasje, i løpet av en dans over en bro, bare plutselig bli voksen. Det har vært fint.
skippe puberteten og bare liksom rett på voksen, tøff løve. Det hadde vært noe. Ok. Ok. Nei! Slutt! Nå skulle jeg liksom akkurat til å hoppe. Der. Ok. Nei! Å, det er ikke over. Nei! Ja! Ja, da fikk vi sett i hvert fall to brett i løpet av den serien her. I løpet av den episoden her, mener jeg. Det hadde vært fint å komme litt lenger. Hadde jo det. Det føler jeg. Men når det skal være sånn, Løvenes konge, så blir det vanskelig å vise deg fram. På internett. Når det skal være så vanskelig. Da er det som vi hadde, så vi hadde en veldig koselig første episode, og så bare var det ikke noe koselig andre episode i det hele tatt. Ok. Konse nå. Full foten. De steinene, de kunne de holdt seg for gode for, ass. De er bare unfair. Nå da. Tilbake her. Ikke noe mer sånn der... Nei! Nå da. Nå, kom igjen. Hvis jeg ikke dør nå. Og den. Ja, det hjelper jo fint lite da, når jeg har... Ja, ikke sant? Null liv. The king has returned. Don't get your hopes up. Da prøver vi. Siste gang nå. Siste, i hvert fall siste par liv. Så må vi bare gi opp. Det er ikke rett og spennende internett å se på dette brettet her mange ganger. Det er kjempegøy. Palestine, pinnsvin, fuck pinnsvin. Oi. Ok. Jeg prøver liksom å lære av mine feil, men det er ikke så lett det heller. Da, sånn som det der. Hvorfor sånn i all verden skulle jeg forutsett det? Den bare, nei, du skal ikke få lov å løpe der hvor du løpte forrige gang, fordi nå kommer det stein. Bare fordi fuck deg, liksom. Så det. Ok. Simba. Everything the light touches will try to kill you. Nei! Altså det der, hvorfor skjer det? Rage quit. Seriøst! Nå holder det. Nå holder det, Simba. Nå må du oppføre deg. Der ja. Ok, nå får jeg i hvert fall checkpoint. Kanskje. Der ja. Da kanskje vi klarer det. Jeg vil liksom komme til neste brett. Jeg tror det er det brettet som er gøy. Ja, det var greit, for nå fikk vi checkpoints. Får bare... Ikke drikke så mye neste gang, Simba. Der. Blæ! Sånn. Å, det stemmer det her, ja. Flott! Dette her er vel slutten også, tror jeg. Ja, slutt. Ja. Det skal liksom ikke så mye til, altså. Blæ! Slutt. Det er jo en ganske fin touch at han mister brølet når han tar skade. Det er litt sånn... Han... Nei! Ja, nei, men da... Da får vi bare gi opp. Så skal jeg velge et annet spill som er litt mindre rage quit. Men det var Løvenes konge. Veldig, veldig vanskelig. Og egentlig veldig gøy når man kan det og sånn. Men ja. Neste brett var jo liksom Hakuna Matata-brettet, så jeg hadde lyst til å komme til det. Men da klarte vi ikke det, dessverre. Så det. Så takk for meg, og ha det bra! Do, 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 subscribe!